Vulkan jo et eiendomsprosjekt som vi i Asplin Ram kjøpte tilbake i 2005. Et område som ligger veldig sentralt i Oslo. Så her så vi muligheter til å ta i bruk veldig mange av våre ambisjoner og ideer som byutvikler. Både innenfor det faktiske byutviklingsgrepet, men også innenfor miljø. En veldig idé som å dele kunnskap og sette mennesket i fokus. Så det en viktig del for oss. Og det en del av Vulkan-strategien, å dele. Da går vi på broa inn mot Vulkan, og vi krysser Akerselva, som vi ser under oss. En gang var det en skitten, møkkede elv, og i dag det på en måte en bypark som forbinder fjorden med hele Nordmarksområdet. Elva, som vi hører lyden av, det hjertet av industrialiseringen av Oslo på 1800-tallet. Folk som bodde i området her jobbet på fabrikkene, og de var i funksjon helt til all industri nesten i hele Europa stengte ned. Og da ble disse bygningene som vi ser noen av her, og hele området forlatt, og sto tomt i nesten 20 år. Når vi bygde opp dette på nytt, så var det viktig å bruke den industrien som identitet. Vi bygger enkelt, vi får til arkitektonisk kvalitet uten å kaste det gamle, og ved å bruke nye ting på en miljøvennlig og enkel måte. I tilbud til å komme og besøke her, da må vi ha kultur, vi har dansehus, vi har konserthall. Vi har trening. Vi har carpools. Vi har interessert skoler. Og vi har to hoteller. Og vi har ikke minst mathallen som ligger her som den første mathallen og eneste mathallen faktisk i Norge, utrolig nok. Denne hallen her sånn, det jo på en måte en industriell katedral. Når vi kom inn i dette rommet, så vi at dette en av de vakreste industrihallene som står igjen i Norge. Og det vi har gjort, det egentlig å ta vare på alt som var her inne. Traverskranen, takkonstruksjonene, det gamle tretaket som dere ser her. Og vi har reintrodusert det gamle overlyset som var her da bygningen var i full drift. Vakker som en katedral, og koselig som en skikkelig restaurant der masse mennesker kan møtes og være på dette stedet. Og dette på en måte blitt en møteplass i Oslo. Her i Mathallen så har vi da rundt 30 spesialbutikker og restauranter som serverer alt fra lokale norske råvarer og internasjonal mat også sammen. Som har et fantastisk utvalg med fransk ost, som også en av de store favorittene her i byen. Og selvfølgelig også slaktbutikken vår kjempeviktig, og var en av de viktigste butikkene vi skulle ha på plass, for det fantes jo faktisk ikke i Oslo når vi var her i 2010. Så Vulkan Fisk her jo en av de favorittbutikkene med spesielt norsk sjømat da. Men også her har vi en fantastisk baker som lager alle produktene fra seg selv her inne hver dag eneste dag. Fantastiske cupcakes, paier, sandwicher og surdeigsbrød og bakevarer. Her i Mathallen jo de som har en person som brenner for maten sin, og som representerer noe helt unikt. Vi har ikke lyst til å ha inn hverken kjedebutikker eller de som er veldig kjente fra før. Her skal vi gi folk en sjanse til å komme med sin matdrøm og sin ambisjon. Så her får man muligheten til å komme til. Vi hjelper dem med å etablere selskaper, vi hjelper dem med å etablere seg selv og markedsføring av butikken sin. Og hvis det ikke lykkes, så hjelper vi dem også med å løse opp i det. Og hvis det lykkes, så hjelper de med å finne et nytt lokal et annet sted kanskje, som gir dem muligheten til å vokse og kanskje lage flere steder.
en forsyning og logistikk sammen. Man deler gaterommene. Og denne byen i byen tankegangen, den tenker jeg den burde kopieres overalt. De ting er jo Bellona bygget. Og som er et veldig gjennomarbeidet energiprosjekt. Bygget er bygd med spesiell utforming av vinduer med solfangere, hvor det går slynger med vann som varmes opp av sola, som leveres ned i kjelleren til mathallen til energisentralen, som igjen distribuerer varmtvann og energi til bygningene rundt her på Vulkan. I tillegg så er det jo boret mange hundre geobrønner på området, hvor man henter energi fra bakken. Vi synes det er utrolig gøy å kunne jobbe i et bygg som produserer energi basert på fornybare ressurser, og dele det med naboene våre. Vi var først i Norge med å bygge den type bygg. Heldigvis var det mange andre som fulgte etter. Really impressed by the location and the place where they constructed Dance Suisse. If you see that and compare to other European dance houses, I think this is actually one of the most beautiful ones. If people are coming to a theater or to see performance, it's not only to see the performance, but it's the whole experience. So they host it here and they can drink a nice drink here in our bar and have the possibility to eat something in Mathallen. So it is this whole almost holistic approach and holistic experience that you get here in this area. We are actually the only national institute to support dance, where we give possibility to companies and artists to develop their work, but to present their work also, but also we give them other kind of support and almost a portfolio with photo shoot and also with trailers, with articles. So in that way, we support the art field. Det til, som vi også fikk var PS Hotel. Så dette er også et sosialt engasjement som vi i Aspmyra Eiendom er veldig stolte av å være med på, en del av. Og vi er en stor fan av PS Hotel som hotell også, faktisk. Det er Oslos minste, men absolutt mest hjerte i det her. PS Hotel var det var nav, vårt välfärdssystem, som konceptet är att folk kommer hit och arbetstränar mellan en och fyra, upp till fyra månader. Så det här är en vägen vidare. Så det är hållbart på ett mänskligt plan. Folk som har varit utanför arbetslivet, det är folk som har slitit med rus, folk som kanske har suttit i fängsel, folk med social angst. I'm from Bulgaria. I came in Norway 6 years ago with my family. At the beginning, you know, you don't know people, no connections. You are leaving your friends and family in your country. But this is our foreigner destiny. PS helps foreigners from different countries to find a job in Norway, and integrate, find a social environment. We give them a purpose, something to live for. Here we somehow embrace them with our attention and care. Jag tror att i framtiden med allt av miljöpåverkning och hur illa det faktiskt går i världen så kommer fler och fler söka sig framförallt upp hit till Norden och Oslo där det är väldigt väldigt tryggt och för att de människorna inte ska känna sig utanför så trängs det fler såna här platser och möjligheter för folk. On cuisine, on leur montre le métier, la phase difficile, la phase plus facile aussi. On leur montre qu'il y a du futur, il y a une possibilité et après c'est eux-mêmes qui choisissent et on a un candidat qui a encore réussi un diplôme la semaine dernière. Ça fait plaisir de pouvoir le former et d'arriver à les envoyer au diplôme et qui réussissent quoi. I arrived in Norway around 4 years ago from Syria. It gives a chance for people to start here, learn something new, be able to take it slowly but gradually. The purpose is learning, the purpose is doing something new, adding some skills to you. Dette er hjemmearenaen til Centrum Tigers. Vulkanhallen. Veldig opptatt av
ha et antivoldtilbud. Et tilbud til ungdom som ikke har hatt noe annet sted å være. Det spillere som kommer fra veldig forskjellige kår og kunne fort ha gjort andre ting da. Hvor sentrum har redda, altså det fellesskapet de har skapt der har redda dem da, fra å ikke gjøre det andre de har kunne gjort da. Det med Sentrum Tigers at det en stor familie. Du kommer virkelig til et hjem ved å komme her i Vulkanhallen. Là où on voit tellement de choses qui se passent et on voit une grande évolution ces 10 dernières années ici grâce à ça, le relationnel humain. Kommer det en ny ved siden at man liksom ikke kanskje slutter å tenke den der megastrukturen, men at byen satt sammen av selvforsynte celler, sånn som Vulkan en by i byen. I think this is a very nice concept. In addition, the place here is located in a very cool area. It's a vibrant, a cool place, a lot of restaurants around you, you have the river. Ça aide pas mal à développer Vulcan, ce petit cocon. Un très beau projet dans un très très beau pays, à soutenir, à copier, certainement dans d'autres endroits de l'Europe. C'est incroyable comme on peut gagner beaucoup plus qu'un salaire quand on travaille dans ce genre d'environnement.